Der! Nice! Åh! Oh. Vet du, så her! Nå vet du, nå begynner ting å bli bedre. Dette liker vi. Skal vi nok folk ned? Kom hit! Aja, aja! Får jeg noe før det er koffermagasin, eller? Ja, altså, du kan jo selge dem. Eller så kan du bruke dem til å ta... Steampack? Til å bygge med. Jeg kan bygge med koppa. Ja, altså, du tar og knuser dem, og så tar du materialet. Ok. Her har vi. Security instructions. Security instructions. All this is designed to test the long-term effects of dependent animation on underwear human. Ok. Ja. Nettopp. Så vi har bare sjekket for hvordan det er å fryse ned folk. Ja. That's the really easy. Security staff are authorized to use lethal force. Så da gjorde han jo egentlig ikke noe som var ulovlig, du vil si. Operation protocol. Jo, de gjorde jo det. Du får jo ikke lov. Det er ikke lov til å teste på mennesker. Ja, jeg skjønte det, men i forhold til damage protocol, så hadde han egentlig lov til å skyte opp. Åja, ja. Var det du sikkert? All clear message. Blablabla. Herregud, dette blir for mye lesing. Det er gul ikke. Vi skjønner greia, dette har gått til helvete. Jeg kunne ikke load noe holotape. Hva er det for noe? Faen, jeg trykker... Men du har ikke. Nei, men det sto jo load holotape. Her. Åh, ok. You have no holotapes in your inventory. Told ya. Så vi kan vi finne en holotape. Give me holotapes. I want a holotape, and I want it now. Haha, ta frem security-betalene. Se her. Ah! Fy faen. Nå. Kom hit, jævlor. Nå skal det festes. Huh! Det var ingen her. Ok. Se her. Nå snakker vi. Big bugs? Ja. Ja, se her, nå kommer han med sånne hint. Kan jeg dual wield? Nei, det kan jeg ikke. Åh, det hadde vært kult hvis jeg kunne dual wield. Bare. Han der angriper ikke. Nei, men han angriper ikke. Åh. Så aid. Roaches? What the hell? Åh, ja, det var ikke der før. Ok, så da vet vi det. Nei, det var greit å vite. Da vet vi at det ikke er normalt. Hverken for han eller for oss. Mm. Er det noe i dassen? Nei. Drink! Ja, hvorfor ikke? Åh, rent vatten da. Ja, så er det ganske rent ut. Toaster, jeg kan ta en toaster. Hvorfor ikke? Hotplate, ja, ja, ja. Skal du drekke her også? Nei, det er litt sånn. Refrigerator. Nå skal jeg gidde ikke å lese mer på det PC-ene jeg tar til. Ja, men der, kanskje du... Er det noe spennende, sier? Det kan være at det er noe spennende. Kan være. Overseer memo. Remember, use of records to determine as your privilege is one of your privilege and gestures. Ja? Mhm. Top 10. Rick. Hva er top 10 på hva? Har han spørt Snake? Nei, for play tape da. Jeg vet du, play hold tape. Oi! Oh my god! Kødde med meg. It's a game within a game. Help, help. Du, Donkey Kong! Ready? Ok. Hvordan... Ok, skjønner jeg. Yeah, Nico. Dette var helt essensielt å få til akkurat på dette tidspunktet av spillet. Her. Ja, altså, du har nettopp våknet opp, og... Ja. Han hopper ikke høyt opp, ok? Nei. Det var ikke min feil! Men det er jo stige der, du kan klatre opp. Ja, faen, det er kvinn. Ok, så vi rørs der. Men jeg synes det er liksom... Det er en veldig fin prioritering. Du våkner opp etter x antall år med søvn, og så... Sønnen din er kidnappet, og det første du gjør er å finne en PC du kan spille på. Ja! Altså, jeg tror Nora ville respektert det her. Altså, hun ville ha tenkt at, ja, ja, mennesker er du, eller mennesker er du. Nei, jeg vil si at det er en gamers prioritering. Den der blir å drepe meg. Åh, så aid! Ok, hvordan redder jeg henne her, da? My... Fuck det der! Quit game, yes! Fuck det der, satan over. Du kan ta med deg den... Tapen? Ja, ja. Hvordan gjør jeg det? Du må bare gå... Hva skjedde nå? Gå inn, og så... eject, trykker du der. Eject, hold tape. Herlig. Oi, trykker jeg feil.
Da kan vi, det er noe, quick save. Kan vi spille det en gang vi har tid? Mm. Her så det tomt ut. Det er ingen som har brukt den senga på dritt lenge. Har du ikke vasket? Nei. Ok. Eska, ingenting der. Ingenting her. Nå her. Hallo? Nei. Hallo, her. Jeg sier, slår den. Nei. Det kommer ikke noe ut av den der heller. Ok, dritt i det. Skal vi se. Her skal vi. Jeg ser ikke flersen her, råtte her. Eller ikke råtte, men... Oi! Hvorfor får de ikke støt? Fuck det. Nå har noe gjort det hver gang jeg... Nei, du... Fuck off! Fuck off! Fuck off! Nei. Det var med meningen, by the way. Hva skjedde her? Hvor er alle? Jeg kan dra der. Ja. Jeg håper ikke det er sånn at de her... kakelakkene her er grunnen til at verden gikk under, eller til at de døde her. Det er veldig trist, bare sånn... No, no! Hva så? Left alt to... Power attack. AP. Er det... liksom utholdenhet da, eller? Det står mer større. Er det hvis det sprint? Ja, det er stamina, basically. Mm. Ok. Åh, ja! Her snakker vi. Stimpaks. Nice. Hva er Stimpaks herfra? Det er helse, hvis du... Det er... Replenish health. Ja, det står jo der, ja. Ok, nice. Bla, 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 bla. Er det noe å se her? Ja, du må bruke den for å så åpne opp... Faen, vi må det, ja. Nei, men det er det nederste. Ok. Du er ikke nødt til å lese gjennom alt hvis ikke du... Open evacuation channel. Der står det jo. Mm. Åh, Stafford, så bra, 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 takk. Nice, ok. Hå! Men det er jo ting bak deg også, da. Det er bare... Ja, ja, det regner jeg med, men ok, skal vi se. Det er litt loot. Loot! Det var ingenting i dresseren. Her vet du. Sigaretta. Det er veldig viktig å ha. Ja, det. Var det noe jeg sa nå, så er det sigaretta. Hvordan inventory? Hvordan tab? Nei, du får ikke bruke den nå, dessverre. Jeg får ikke lov å bruke. Nei. Men jeg kan bruke seng og søv, liksom. Men jeg kan ikke... Ja, ja. Okay. Men har jeg noe? Å, en til gunner! Eller samme gunner. Ja. Æsj. Nice. Coming back later for you. What the fuck er det der for noe? Nice. Hvor kan det med nok ned, nei. Så han hintet basically til at, ja, her må vi faktisk tilbake for å... Eller du kan, komme tilbake igjen, ja. Ja, det er ikke dumt. Ok. Hallo? Åh! Der, ja. Nå fikk jeg telle. Du skal egentlig, ja. Der. Så jeg... En gang i hodet. Except. De tallene som står der, det er prosent, altså sjansen for at du, treffer. Ok. Åh, boja! Daven er død. Fuck det her, vi sparer ammo. Kom igjen, fucker! Åh, det er så eid. Er det noe... Åh, oh, daven er flere. Mm. Kom igjen, kom igjen, jævlig. Kom igjen, kom igjen, sånn. Kom så, kom så! Jeg blir å dø, jeg, til de her. Vi save. Er det noe durability og sånt på det våpenet her? Nei. Er det sånn at de blir ødelagt? Nei, de holder seg ved like. Her kommer den nedover. Nei. Her, nei. Her. Det var ingen her. Åh, snikk! Hidden. Det blir artig også å se din reaksjon første gang vi møter på en god. Nei, dritt meg i det. Hidden. I'm so hidden. Press left alt. Jeg kan... Ah! Nice! Jeg lurer på om kanskje det er... Det er mulig at det er en tiller. At, ja, hva sånn da? Did anyone get out? At det er en tiller. Mulig. Everyone's dead. Where is that little fucker? Ah, der ja! Mother puta! Der. Så her, jeg treffer meg en gang. Åh! Syke, han død. Red road, red meat. Ah.
Så er det. Er det noe vi kan spise? Det der meatet. Hvilket meat? Fra den billen. Ah, ja, ja, du kan steke det oppe. Nice. Mm. Jeg gleder meg til en Road Ranch Burger. Oi, den var fin. Der ja. Kan jeg spille den her holotapen her? Mm. Så teit. Det er en Gameboy, basically. Det er derfor den heter Pip-Boy. Åh! Mm. Oh, select tab with... Hæ? Select tab. Åh, okay, sånn, yes. Ja. Oh, jeg trodde... Eller så kan du bruke A, knappen, tab. W og... Ja, sånn, ja. Mm. Perks. Weapons. Åh, ja, her ja. Her har vi... Ok! Apparel. Wedding ring. Vi har en wedding ring på oss. Oi, jeg zoomer inn der. Steampack. Red Menace. Ja, det er spillet. Ja, ok. Ok, nice. Hva er data fra? Quests. Ok, skjønner jeg. Map. Radio. Hå, kommer jeg på radio? Mhm. Det er ikke noen radiostasjoner da. Perk charge. Nei, hvordan? T. Hva er det fra? Å, herregud. Jeg har sansene her. Hva er alt det her? Oh my lord. Dette er ikke noe vi trenger å tenke på nå, gjør vi det? Nei, du har ikke noe... Du har ikke noe å levele opp, det heller. Så det vil si at for hvert poeng eller agility, for eksempel, så kan jeg gå nedover her, er det det betyr? Ja, du ser jo hvis du går blar bare nedover nå. Nei, du må ta musa helt nederst til... Helt nederst til skjermen. Ja, sånn, ja. Ja, så scroller den seg. Men da ser du det, det som er gjennomsiktig, holdt opp å si, det kan du ikke velge. Da må du legge til flere, flere perks i... Her står det jo requires, ja. Ja. Og sånn, ja. Så, så her for eksempel requires charisma 2. Ja, den har du jo. Du har jo... Er det 6 skader på... Men jeg kan ikke velge noe av det her nå, kan jeg det? Nei, du har ikke noe... For jeg har ikke points. Nei. Du har ikke noe poeng. Next rank. Ja, sånn, ja, ok. Ja, ja, men da, da trenger jeg ikke å tenke på det nå. Mhm. Radio går ikke an. Nei, ikke her nede. Save. Ta frem den her. Vi skal opp her, typisk, men vi må se oss litt rundt her vårt først. Her var det en action. Og med det mener jeg at det var ikke noe action her, men vi går og sikkert til å se. Toolbox. Greit også å sjekke alt. Ja. Men det er jo der du kom. Hva er her vi kom fra, ja. Mm. Det skulle du se. Ok. Hva som er inn her, da? Her har vi ikke vært. Har vi det? Kom vi herifra? Ja. Ja? Men det, ja, det går i ring. Ja. Ah, men det jeg synes jeg er litt artig, for det der, er, der du kommer igjennom nå, det er en sånn der ekstra, en ekstra utgang. Mm. Fordi at den hoveddøra da, som du kom inn i når du kom ned hit, var rødlagt, men når du har åpnet opp døra sånn, så er den plutselig helt i orden, den første døra. Ja. For ja. Den er jo åpen nå. Ja. Mm. Så bra da. Hva skjer nå? Hva borrer han seg ut? Eller er det bare et stort skruhjern i deg? Ja, basically. Jeg holder på dette der. Det er veldig trist. Ok, ta frakken denne. Jeg vil ha frakken hans. Det er kult. Oi, se her ja. Jeg ser lyset! Yeah! Må jeg gå her borte? Ja. Oi, det ser jo trygt ut. Yeah, fuckers! Woohoo! I'm free, baby! Open sesame. Jeg kjenner, vet du. Alt det er bare for at jeg trykket med den der USB-en i den der konsolen. Mm. Kom igjen, let me go, let me go. Nice. Oi! What? Så her kan du nå skiftes utseende og endre navnene også, hvis du... Vi er fornøyd. Ok. Han, even Mac Steven, er født. Han er ready to go. Ja. Ok, kult. Mm. Så
ser bra ut da, våpenet der. Det ser ut som en sånn her mix mellom Tommy Gunn og hagla. Jeg lurer på at det er noe. Det er rifle. Ja, det er noe sånn. Alright. Da er vi på G. Ute i dagslys for første gang på mange år. Jeg synes øynene var veldig forbundet. Hvorfor ble han anpustende og ta en heis? Og ja, han er sjokkert, ja. Det var bra det var tekst, så jeg skjønte hva han mente. Ok, så her. Huset er jo ikke borte. Det er ikke så gære det. Husene står jo ennå. Det er godt gjort. Se her, ikke noe problem. Kult. Det er helikopteret borte da. Ja, det er jo ganske lost. Det som faktisk er litt trist å tenke på, det er at hvis det her, sånne ting faktisk har skjedd, så er det at alt sånne her ting vil faktisk ha stått igjen i flere millioner år. Mm. Det er sånn, vi setter spor etter oss uansett. Jeg har ikke lyst til å komme der, kjenner jeg. Jeg må ikke det. Det ser scary ut borti deg. Det er noe scary der. Vi er midt på lyset i dagen da, så det er fint. Kan vi kjøre den her? Jeg vil kjøre den her. Tut tut. Hallo? Nei. Ja, det er det bare ikke mulig å kjøre bil. Mm. Ja, det er tur. Oi, se her. Han her har sett bedre dager. Desk-fan. Herlig. Jeg er fan av det. Bottle cap. Ja. Nice. Det er pengene dine. Det er pengene dine. Kult. Han har sett bedre. Å, se her. Cram. Det er det kjekkste. Ok, kult. Skal vi se. What is down here? Det her så lyser ut. Her kommer vi fra. Åja, de her, de har også sett bedre dager. To sprint. Er det noe det kommer etter meg som å spreng? Nei. Er det for han kommer som tips om at... Det er noe bare for at du skal komme deg fortere til... Jeg kan bort blomster. Mhm. Kan jeg harvest sånn... Nei, kan jeg lage steampacks og sånt for eksempel? Ja. Nice. Det gjør jeg med blomster da, eller? Ja. Kult. Ok, kult. Er det noe liv? Hallo? Sean? Nora er jo ikke håp for, hun er jo død, så det er jo... Det er liksom helt greit, egentlig. Slapp jeg å tenke på det. Ok. Neida. Uff. Ok. Discord Sanctuary. Fett. Og livet Regen heller ikke. Du må faktisk bruke stuff. Eller du gjør jo det når du har sovet, da. Ah, ok. Hvorfor musikk? Er det musikk jeg hører, eller er det bare i spillet, liksom? Og det er i spillet. Altså, det er bare sånn bakgrunnsstøy, det er ikke noe sånn at det er noen som hører på radio borti her. Nei. Hallo? Eller du har jo radioer som fungerer også, så... Jo, men akkurat nå var det kanskje ikke det. Nei. Tin can. Kult. Ja, give me all your loot. 18 bottle caps. Da skal jeg kjøpe meg to is. Radio! Hei! Har vi radio? Så de... What? Så folk ikke er døde, altså. For det er jo tydelig sponsorgreier og masse fint. Nei, men det er jo folk som har overlevd. Eller altså... Ok. Det er jo... Vi er ikke den siste mannen i livet, liksom. Nei. Talk to Cosworth! Is he alive? Cosworth! Hallo? Åja, det var mission over i høyepan. Hallo! As I live and breathe, oh, it's really you. Wait, okay. You're still here. Cosworth, you're still here. So, other people could still be alive too. But of course I'm still here. Surely you don't think a little radiation could deter the prior General Atomics International. Nice. You seem the worse for wear. Best not let the wife see you in that state, hmm? Where is the missus, by the way? Oi, han har ikke fått nyheten, selvfølgelig. She can't be dead. They killed her. They killed her. That's those fuckers. You're saying these terrible things. I believe you need a distraction. Yes, a distraction. Hvis han spiller noen sånne her Copacabana-sangene, så blir det
checkers, or perhaps charades. Sean does so love that game. Is the lad with you? Nei, faen, ikke han heller, jeg. Det var ikke noen. They stole him! He's gone. God damn it. Someone took him. Someone stole my son. It's worse than I thought. You're suffering from hunger-induced paranoia. Not eating properly for 200 years will do that, I'm afraid. Det har ikke gått mindre til enn 200 år, ja. Ok. 200 years? What? Are you... A bit over 210, actually, sir. Or give or take a little. For the Earth's rotation and some minor dings to the old chronometer. Ok. That means you're 2 centuries late for dinner. Perhaps I can whip you up a snack? You must be famished. Yeah. Get food. You call it... You can attempt to persuade him into sharing, but at times you withhold the original... The difficulty of a successful place was easy. Yellow, easy, orange, medium, okay. Is you okay? Da får jeg... What? Da vil han fortelle noe mer. Codsworth, you're acting... a little bit weird. What's wrong? Oh, sir, it's been just horrible. 2 centuries with no one to talk to, no one to serve. I spent the first 10 years trying to keep the floors waxed, but nothing could have come out from vinyl wood. Nothing. And don't get me started about the futility of dusting a collapsed house. And the car, the car. How do you polish rust? Okay. Stay with me, pal. Focus. I'm afraid I don't know anything, sir. The bombs came and all of you left in such a hurry. I thought for certain you and your family were dead. I did find this holotape. I believe the missus was going to present it to you. As a surprise. But then, well, everything happened. Det vil egentlig si at alt det her er 200 års gammel teknologi, da. Thank you, Codsworth. You're welcome. Men samtidig med tanke på at alt er ødeland nå, så er jo... så er ikke den 200 år gamle teknologien egentlig gammel teknologi. Have you seen anything dangerous? Yes, your mother. Pesky neighborhood dogs and mosquitoes. Shall I investigate? Yes. All right. Lead the way. Proud to serve, sir. Yes. Okay. Men da har vi startet vårt fantastiske eventyr i Fallout 4. Så for denne gang så tror jeg vi må stoppe her. Og så får folk gjerne slenge på en liten like og en liten kommentar og se hva dere syns. Vil dere se mer av det her? Er det her noe vi burde ha en skikkelig playthrough av? Så gjør vi gjerne det. Og jeg er bra sikker på at jeg klarer å dreie med meg The Girlfriend på det også. Så sier vi bare takk for denne gang. Husk å trykke abonner. Husk å trykke like. Og så snakkes vi. Hei da. Hei da. Game over.